Ja, nå har vi hatt en ganske så god nedstigning med bra fall, nedbør og glatte svaberg, med lett mose og sånt oppå, så fotfeste, det har vært veldig vanskelig for fotfeste. Men ved hjelp av gode støyrygge karer rundt stolen, så har det vært mulig å komme trygt ned da. Men vi er ikke helt ned enda. Vi nærmer oss kanskje slutt på svabergen, og så ser det ut som vi skal inn i skogholdet. Men det har vært en utfordring i dag nedover.